Hallo, hallo. Vi er inne på Dexen server. Noen har griefa hele serveren, faktisk. Hallo, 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 tjo. Hallo, hallo, hallo. Reset. Ok. Da vil jeg komme inn på igjen. Det går ikke. Men da får vi gå på en annen server da, som heter da partiengen sin. Nei. Men det var grief her, vet du. Det er her, da. Du har ikke tenkt å skjønne flere på, men det var ikke så veldig fint. Partiengen, han som er serveren. Det er dille kommandet. Her er griefing da. Her er alt griefing. Her er litt av det. Så helt av det. Her. Vent. Bare kom opp. Her. Og her. Ja. Og så er det oppe der. Så er det der. Ja. Det er her. Det er den fucking 08 som griefet. Nei, det er ikke det. Det var ikke fucking 08. Det var en annen fyr. Så er det noe som griefet bort på deg. Så... kom igjen på teksten, se hva nå. Vi må inn. Håper ikke det er en helt annen reset. Men. Ja, jeg skal bare ha det.